Dette Tor B. Jørgensen, biskop I Sør-Hålogaland. Jeg har nå vært på en pilegrimsreise til Hiroshima og Nagasaki, hvor de to første og heldigvis eneste atombombene har blitt sprengt. Det var 70 år siden, 6. og 9. august I 1945. Og har vært her nå og markert disse to dagene I disse to byene, har gjort et sterkt inntrykk og en sterk understreking av ansvaret vi har for at atomvåpen ikke skal kunne brukes mer. Og det har gått 70 år, og det for lang tid. Vi må nå få et forbud mot atomvåpen, som igjen vil føre til at atomvåpen aldri vil kunne brukes mer I menneskehetens historie. Jeg vil reise tilbake til Norge og være med ikke bare I forhold til kirken, men også I forhold til regjeringen vår, samfunnet vårt, og tale denne fredens sak.